Good morning. I dag er det full helsefarm med brusetabletter, med C-vitaminer og i det hele tatt. Og så skal vi på hold dere fast. Yoga-teamet i Henningsvær. Du er med? Jeg er med. Det er ganske sporty det, synes jeg. Men hvis Madonna kan gjøre det, så kan vi. Så er det ut på fisketur. Fiske i Henningsvær. Her. I Henningsvær, ja. En aldri fantastisk. I en ekte kjærsk. Så er det fotball. Men det visste dere. Det er jo spektakulær. Norsk natur, les. Det var en debrief på yogaen. Ja, det var godt. Yin-yoga. Veldig god start på en søndag der. Veldig bra. Det gikk utover hoftene, i størst grad. I aller størst grad. Så nå kan vi stå litt sånn mjuke og breibeint, ser jeg for meg, på en sånn en fiskebåt. Sett deg kjørebein, altså. Mm. Så men nå er det en kaffe her, og så er det rett og slett ut å fiske. Spennende. Stay tuned. Hallo igjen. Vi dokumenterer at ja, men, du skal ta oss med og fiske. Ja, ja, ja. Alt du har sagt og skrøyter om, er det sant? Og jeg ser på deg fiskene på, men. Dette er da skogsmatros Ottesen. Ja, en kjeldress. Så jeg bor her da. Du bor her? Ja, så at, jeg har bodd her noen år nå, så ja. Det er egentlig rett på kajen. Ja, sant, men så er man her, så prater man litt med sant, Odd Børre, og ja. Så går det nå, sant, og så plutselig, så faen, det er jo det her man skal gjøre, liksom, ja. Gå ut og fiske. Men de er jo, det som er på en måte fellesnevneren, tror jeg, for alle som fisker, er at de er jævlig fornøyde, de er jævlig glad. Ja. De har liksom sånn livsgnister, som, ja. Som jeg synes det er litt fascinerende. Ja, man vil jo leve og være glad. Ja, ja, men det er jo enkelt å si det, men det er ikke så enkelt å leve det. Ja. Nei, det er helt sant. Life, but how to live it. Ja. Det er jo et band, så heter det. Mm. Ja. Be a fisherman. Be a fisherman. Or a fisherman's friend. Yes. Begynner med dem da, og så kan jeg... Nå har jeg festet. Du har fått det selv. Nå har jeg festet. Langt krabbe. Det er jo eget sted, ja. Da fikk vi den første torsken. Ok. Ok, da... Han andre hadde fått en. Ja, men det er en. Jeg hadde fått en av dem. Det var... Min fisk var for stor til å dra opp, så vi måtte kutte lina. Men nå får Bjørnar fisk her. Nei, han ligger vel. Hæ? Han bløffer, da. Miste han? Miste han. Ja, det skjedde med meg også. Har du fått noe, da? Ja, jeg hadde jo en lite som jeg. Nei, det... For jeg var god. Han hukte jo en, så det hang fast en skinnflik fra en tosk. Det er det du har fått. Ja. Nabobåtene har fått, som er... Det lille vikingskipet der ser ut til å... Altså, sjå om alle... Alle er jo her med. Alle følger jo etter oss. Klaim på fisk. Det er for meg av beste kaptein. Ja. Hei! Ho! Han er hukka i nasen. Du tok han i nasen, ja. Jækla bra. Sjekk den her. Veldig bra. Hva føler du nå? Jeg kjenner at Lofoten leverer. 1-0. 1-0.
Ok, vi stopper der. Vi tenker den. Her er det til og med flaskepost. Ja, da er vi i land igjen. Det var kjekt, det gikk bra. Og takk for at du tok oss med da, Andy. Ja, det, bare, det var gledens det. Ja, det ble fisk. Det ble fisk, og det er det viktigste. Det er det viktigste. Hva sier du? Nå er vi... Nå er du på internett. Er det? Hun sier det at hvis du er sulten, så kan du bare spørre meg. Da kan jeg gå hjem og smøre deg i skiva. Med nystekte fiskekake på, og fersk brød i går. Sånn er det i Henningsvær. Sånn er det i Henningsvær. Du går rundt og leter etter en kafé, ja. Og så er det stengt på mandagene. Ja. Men da har folk hjemmelagt fiskekake. Det er jo supert tilbud, men jeg vil ikke bry dere med det da. Nei, så da, jeg synes dere skal bare sitte her og nyte sola, og våren. Ja, men det hadde jo vært godt, det hjemmelaget fiskekake. Det er ingenting som er så godt. Så nei, jeg er sikker på det, men jeg føler, da føler jeg at jeg kommer til bry. Nei, så, men tusen takk for tilbudet. Det er så godt. Bare hyggelig. Men i stedet for skal vi gå inn på miksen. De har det som har... Inne her har de det som har letet etter lenge. Nemlig... Trollene. Jeg skal ha... Jeg tenkte jeg skulle ha et troll og en burger. Mm. En beer shop, ja. Det er ganske svære forhold her. Nordlands. Det er jo vår. Vår i Henningsvær. Ja. I hvert fall i dag. I hvert fall i dag. Topp stemning. Kjøp mitt første troll. I sør så spør de oss, blir vi stoppet av turister som spør hvor er det du kjøper, hvor er det nordmenn kjøper sine troll? Ja. Sant? Og da kan jeg si Henningsvær. Ja. Jeg elsker deg, Janove. Du er den beste som har hentet i musikkverden. Ja, tenk å komme til Henningsvær og få så fin ord. Janove, hun har ikke billett, så du må prøve å ordne tragedien. Det er utsolgt og litt sånn trangt, liten kapasitet på grunn av pandemonen. Man skal prøve å ligge her, du. Prøv å snike deg i stormen i Bodø. Ja, det var fint. Ja. Det er cirka sånn vi skal gjøre i dag også. Ja. Så gøy, takk for praten. Tippe de fiskekakene hadde smakt veldig bra. Ja. Det får bli neste gang. Ja. Det var jo hyggelig, Kristian. Ja da, det var kjempefint. Ja, men i dag er det ikke day off. I dag er det konsert. Så nå bare hatt oss en kjappe lunsj. Og på soundcheck. Og jada, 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 så er det konsert, du vet. Same, same. Vi trenger ikke dokumentere det. Det er mer det imellom vi prøver å dokumentere.